Snorrefeltet ett av de virkelig store oljefeltene I Nordsjøen, og har produsert siden 1992. Da den første plattformen ble bygget, trodde man at feltet skulle produsere I rundt 20 år. Men det fortsatt mye olje igjen. Snorre Expansion Project et stort investeringsprosjekt som med å utvide Snorrefeltet. Det vil bidra med nesten 200 millioner fat olje ekstra fra feltet. Og det legger grunnlaget for at feltet kan leve videre ut 2040. Investeringene I Snorre Expansion Project, eller SEP, 19,5 milliarder norske kroner. Utvinningsgraden økes med 5%. Det mye fra et digert felt. For å lykkes må man forstå undergrunnen. Snorre-reservoaret et av de mest kompliserte reservoarer på norsk sokkel. Vi har sett på mange ulike konsept på Snorre-feltet gjennom mange år. I forsøk på å finne det beste og mest robuste konseptet. Det ble en havbunnsutbygging med 6 brønnrammer plassert I ytterpunktene på feltet. I Snorre Expansion-prosjektet så står boring og brønn for rundt halvparten av kostnadene. Og vi skal bore 24 brønner fra 6 havbunnsrammer. Før brønnene kunne bores, så måtte vi få utbunn rammer. Nei, nå jeg veldig godt fornøyd med at vi har fått bygd de to første brønnrammene til Snorre Expansion-prosjektet. De akkurat sånn som vi har bestilt dem, og de blir levert nå på tida, og kvaliteten super. TechnipFMC har ansvaret for produksjonsutstyret på havbunnen. Kontrakten har gitt over 400 årsverk I Norge, hovedsakelig på Østlandet. Manifolder bygges på røret ved Skien, kontrollsystemer I Kongsberg, og hos Agility I Tønsberg bygges altså digre brønnrammer. Selve brønnrammet like stor som en bygning på 4-5 etasjer. Så nå skal vi løfte dem ombord på en lekter og ta dem med oss ut til Snorrefeltet og sette dem på havbunnen. Brønnrammene kobles sammen og opp til Snorre A-plattformen med enorme samlerør. Det bare ett anlegg I Europa som lager slike. Subsea 7 sin fabrikk I Wick, helt nord I Skottland. Bønnelen egentlig et stort samlerør. Og vi legger all gass og produksjon og vanninjeksjonrørene samlet inn I stort rør. Så kobler vi alt dette sammen, sånn at vi kan slepe det ut fra land og ut til Snorre og legge det ned på sjøbunnen. Løsningen passer ikke for alle prosjekter. Men var perfekt for Snorre Expansion. De enorme tauehodene levert fra Global Energy I Invergordon. De fraktes først sjøveien til Wick, og så gjennom byen til Subsea 7 sitt anlegg. We've prepared the routes through town. We've got some very tight corners to negotiate before we can get to Wester. Det et erfarent team som forbereder en svært spesiell transport. Yes, we've done this quite a few times. Sadly, it always seems to be in the winter time. They have to do quite a lot, moving street furniture, taking down walls on the route and taking down signposts. So yes, you know, but they've done it many, many times, so everybody knows what they are doing, so.
Well, I think it's magical how they managed to do it. It's really quite fantastic, and to think that a small town like this is supplying this sort of equipment for worldwide things, I suppose, and it gives us lots of jobs because we're very short in employers, you know, so it's good for them. They get bigger and bigger, and this is the biggest one I've ever seen, and I really didn't think it would get round that corner. Men alle tauehodene kom fram, ble installert på samlerørene, og etter hvert kunne de lange slepene sette kursen mot Nordsjøen og Snorrefeltet, der de nå hviler på havets bunn. Høsten 2019 kunne boreriggen Transocean Spitsbergen starte boreoperasjonene. De vil gå over totalt 3 år. Vi har nå ankommet Snorre og har en besetning på ca. 130 som motivert for oppgaven. Og fast bestemt på at vi skal levere en god vare gjennom de 24 brennene som vi skal bore her på Snorre. Snorre A må bygges om for å ta imot olje fra de nye brønnene. Det betyr høy aktivitet ombord. Det er veldig travelt og veldig hyggelig. Jeg møter glade mennesker hver dag. Det gir masse energi. Og jeg synes at vi har en kjempegod stemning ombord. Her på Snorre A så er vi en plattform i full produksjon. Samtidig har vi et stort prosjekt, Snorre Expansion, som gjør oss klar for å ta imot mye god og frisk olje. Her på Snorre-plattformen så har prosjektet blitt tatt godt imot fra dag 1. Det er stor takhøyde, og vi føler oss veldig velkomne og synes det er kjekt å jobbe her. Det å jobbe på en plattform i drift er jo det som er den store utfordringen. Vi må ivareta sikkerheten mens vi bygger, samtidig som vi har full produksjon i anlegget. Prosjektet bidrar til å forlenge levetiden for Snorrefeltet ut 2040, noe som sikrer arbeidsplasser både i havet og på land. I prosjektfasen har Aibel ansvar for ombygginger på plattformen. Og i Haugesund bygges en 600 tonn tung stigerørsmodul. På topp jobber over 550 personer i Aibel med SEP. Å se at vi endelig har begynt å bygge her i Haugesund er fantastisk. Når vi fikk kontrakten i 2016, så hadde vi vært igjennom et par år med kraftig nedbemanning i Stavanger, og det å få Snorre Expansion-prosjektet til Stavanger-kontoret, det var veldig, veldig viktig. Modulen den er på ca. 612 tonn. Den vil bli 22 meter høy og tilsvarende brei, og ca. 15 meter dyp. Våren 2020 ble svært spesiell. Likevel kunne tungløftefartøyet Sleipnir hente modulen i april. Helt fantastisk. Det har vært en enestående dag. Altså, fra med små både gutter og jenter og leke med Lego, og få lov til å se denne byggeklossen her i Snorre Expansion-prosjektet bli løftet og hentet fra kai med verdens største tungløftfartøy. Her inne i Karmsundet, det har vært en opplevelse. I denne koronaperioden så var det litt spesielt, men vi hadde lagd en god prosedyre. Med modulen på plass kunne plattformen høsten 2020 gå inn i revisjonsstans. Det å gjennomføre revisjonsstans under et koronaregime, det var i starten noe man tenkte ikke var mulig. Men det har gått veldig bra, uten HMS-hendelser og med en fremdrift som er i henhold til de reviderte planene vi hadde satt opp. Vi har ikke hatt vektøkning, snarere en liten reduksjon,
og offshore-teamene har holdt seg helt stabilt gjennom gjennomføringen. Og nøkkelen til suksess? Planlegging, planlegging, planlegging og gode folk. Under koronarestriksjoner ble også brønnrammer, manifolder og koblingsløyfer installert. Stigerør trukket inn og brønner boret. Fantastisk stolt. Altså det å gjennomføre disse aktivitetene under normale omstendigheter var egentlig en ganske ambisiøs plan. Det å gjøre det under den settingen vi har hatt med korona har egentlig overgått det vi trodde var mulig. Mange har strukket seg langt, og mange har vist utrolig kreativitet i å finne løsninger for å få gjennomført arbeidet for oss. De som på 90-tallet bygde Snorre A, så nok ikke for seg at feltet skulle produsere i 2040. De så nok heller ikke for seg at Snorre, sammen med Gullfaks, skulle bli første oljefelt i verden som får kraft fra flytende vindturbiner. Plattformen fra 1992 er i høyeste grad en plattform for framtiden.